Tvillingene blir med reindriftssamen Johan Aslak til fjells for å se hvordan rovdyrene forsyner seg av reinflokken. Og det som kan hende er at reinen holder på å beite oppe i berghyllene. Og så kommer rovdyret, og så jager de over berget. Der har reinen hoppet. Det blir gaupejakt i Lyngen. Altså, hvis han kommer sånn at han står helt i ro der, det er jo en god sjanse. Jegertvillingene ser du torsdag 20.30 på TV Norge.